ha tro till Gud. Ha tro till Gud. Ha tro till Gud. Ha tro till Gud. Halleluja. Ha tro till Gud. Vi sjunger en sista gång. Ha tro till Gud. Ha tro till Gud. Ha tro till Gud. Halleluja. Og så er det noe som er veldig godt å synge, men enda bedre å gjøre. For alle dem som kjenner de kommer inn på møte med mangt og mye nede i ryggsekken sin. Det er en del mennesker som har ryggsekker. Og de sliter, og de sliter. Og det er ikke så enkelt. Men en ting er sikkert, og det holder det som Jesus sa. Kom til meg. Alle dere som strever og har tunge ryggsekker. Og jeg skal gi dere hvile. Halleluja, kom til meg. Han vet hva det dreier seg om. Han kjenner alle ting. G-dur. Det er godt å synge det da. Legg den der. Legg den der. Ta din byrde med til Gud og legg den der. Om du tror han styrer om, skal du se han dekker om. Ta din byrde med til Gud og legg den der. Om ditt legem lider her, og din kraft forsvunnet er. Om din sjel den mørke tvilens natt er nær. Jesus ser sitt kjære barn, frier deg fra Satans garn. Ta din byrde med til Gud og legg den der. Så lägg den där. Ta din byrde med till Gud och lägg den där. Om du tror han styr om, skall du se han däcke bo. Ta din byrde med till Gud och lägg. Halleluja. I mitt hjem så vokste jeg jo opp blant alle disse herlige sangene som fremdeles ligger i blodet. Og en av de var denne, gamle innbydelsesangen. Du hører ikke den mer enn nå. F. Nei, nei, og atterett. Jesus har aldrig sagt nej. Den som kommer till han, det är Guds helige land, har ännu aldrig fått nej. Han har inte fått nej. Nej, nej, och åter ett nej. Jesus har aldrig sagt nej. Den som kommer till han, det är Guds helige land, har ännu aldrig
vi tar ett vers. Till den själ som är trycket av synd och av nöd, Jesus har aldrig sagt nej. För dig ängstade synder, hans hjärteblod flöd, Jesus har aldrig sagt nej. Nej, nej, och åter ett nej. Jesus har aldrig sagt nej. Den som kommer till han, det är Guds helige land, har ännu aldrig fått nej. Amen. Ska vi slå upp i Jeremias kapitel 6. Och vi ska läsa vers 16. Var det någon som sa tack och lov, ja? Och det står så i Jesu namn. Så säger Herren. Still dere på vägen och se efter. Och spör efter de gamla stierna. Spör var vägen går, spör var den gode vägen är och vandra på den. Då skall dere finna vila för dere själar. Men de sa, vi vill inte vandra på den. Jag satte också vektere över dig. Och de sa, lytt till lyden från basunen. Men de sa, vi vill inte höra. Det är dramatiskt. Och det blev katastrofalt. Och för Israel fick det stora konsekvenser. För olydighet, det är värre än trolldomssynd. Och därför så måtte de vandra den tunga vägen till Babylon. De ville inte höra. De ville inte gå på den vägen som gick till det gode. Och det blev bortförelse och där var de i 70 långa år. Men Gud vare tack. Jeremias hade också ett löfte från Gud. När de 70 åren är tillbaka, då ska de vända hem igen. Och de fick vända hem. När Gud på en mirakulös måte från ett oväntat håll kommer slike tankar att kong Kyros sa, är det någon som vill så vara hans Gud med han. Han kan dra hem igen. Men det jag tänkte på i förmiddag och som jag kanske antydde lite grann, det var om de toner som kanske vi inte hör så mycket av idag, som vi tränger oss och tråcka lite upp igen. Minna varandra upp igen om. Jag läste något ett underligt ord från predikernas bok idag, eller predikantens bok. Där står det en setning. En tredubbelt tråd rives icke så snart i stycker. Och i Johannes brev, det första är vi femte kapitel,
så står det der tre som vitner. Det er ånden, det er vannet, og det er blodet. Og disse tre går ut på ett. Og så sang jeg i sangen til han Willy Rudolf. Og han ble vel, jeg vet ikke, men han ble vel kalt, ja, jeg vet ikke om det er sant, men han hadde i hvert fall mye dåp. Han ønsket å døpe så mange som mulig, og det fikk han også se. Vannet og blodet meg vitner blev, den gang min dødsdom jeg underskrev, sang jeg i den sangen til Willy Rudolf. Menighetens begynnelse, vet vi alle. Det skjedde på pinsefestens dag. Da pinsefestens dag var kommet, står det, i Apostelgjerningene 2, så var de alle samlet på samme sted. Og så står det hvorfor de var der. De var der for å vente på Faderens løfte. For han hadde sagt, Jesus hadde sagt, da disiplene spurte, du Jesus, gjenreiser du når den tid kommer rike for Israel? Da sa Jesus, de var interessert i dette med politikk den gangen. Så sier Jesus, det tilkommer ikke dere å vite de tingene der, som min fader har fastsatt av sin egen makt. Men det som dere skal være interessert i, det er, dere skal få kraft når den hellige ånd kommer over dere. Det er det som er nødvendig for dere å ha fokuset på. Å ha i tanke. Og det er det dere skal lengte etter. Det er det som må være interessefeltet for dere. Ikke hvorledes her under solen, det i første omgang, med det politiske styresett skal være å gå. Men det dere skal være interessert i, det er å oppleve ikledelse av kraften. Det er det dere trenger. Halleluja. Og så ble de grepet av dette her. Og så gikk de opp på den øvre sal, og så ble de der. I bønn og takksigelse og påkallelse. Og de var i forventning til løftets oppfyllelse. Og det var like intenst for dem, tror jeg, som det var for vesle Elisa. Elias hadde sagt, hva ønsker du at jeg skal gjøre for deg før jeg far hjem? Da sa Elisa at jeg må få en dobbelt del av kraften som hviler over deg. Da sa profeten Elias, det er en stor ting du ber meg om. Men om du ser meg når jeg farer opp, så skal du få det du ber om. Og fra den stunden av, så var ikke øynene til Elisa vekk og bort fra sin mester Elias. Han tråkka i hans fotefar. Han hadde ufravendt blikk mot sin mester. Og om det kom forstyrrelser i veien gang etter gang etter gang etter gang, så sa han, ti still. Ti still. Det er noe annet jeg er opptatt av. Det er noe jeg har interesse på. Det er noe jeg er fokusert på. Jeg må kjenne kraften. Jeg må oppleve inspirasjonen. Jeg må kjenne den kraft som hvilte over min mester. Og han var intens. Og det var maktpåliggende. Og alt annet for Elisa betydde ingenting. Det var bare én ting som opptok ham, og det var å få kjenne kraften.
Halleluja. Og dere, når det der begynner også å skje med meg, skje med deg og med oss, så er ikke det ifølge noe vi tar oss sammen til, men det er noe som den hellige ånd skaper. Halleluja. Den hellige ånd skaper lengsel. Den hellige ånd skaper tørst. Og når den hellige ånd skaper tørst og lengsel, så vil Gud se til at det skjer som du lengter etter. Jeg vil øse vann over det tørste, strømmer over det tørre. Og hva var det Jesus sa i Johannes 7? Han sa, av dens liv skal det, som skriften har sagt, rinne strømmer av levende vann. Dette sa han om noen som de skulle få, som trodde på ham. Og hvem skulle få oppleve, og hvem var det han ropte til? Det var, om noen tørster. Tørster. Er du tørst i formiddag? Jeg tørster og jeg lengter, og eier mer av Gud, sang vi før. Å, halleluja. Det er alt for lite lengsel, alt for lite tørst. Interessen går i andre retninger. Det er andre ting som fanger og fenger. Det må være noe spekulativt. Men det gamle evangeliet er ikke spekulativt. Men det er en Guds kraft til frelse for hver den som tror. Halleluja. Og disiplene 120 i tallet, de gikk opp på den øvre sal i Jerusalem, hvor de ble kraftige. Hvor de hadde ett fokus. Vi må kjenne kraften. Vi må kjenne løftet. Vi må bli ikledd. Halleluja! Vi må kjenne salvelsen. Vi må kjenne oppstandelseslivet. Halleluja! Vi som er på møte her i formiddag, vi må bli mer intense. Ikke skapt av et kjødelig begjær. Men den hellige ånd kan komme over oss. Den hellige ånd kan overskygge oss. Og den hellige ånd kan skape det som Gud selv fyller. Halleluja. Det som er født av kjøtt, er kjøtt. Men det som er født av ånd, det er ånd. Vi trenger atmosfære på møtet. Ikke stemning, men atmosfære fra den hellige ånd. Halleluja, halleluja, hvor to og tre er samlet i navnet Jesus. Der er han midt iblant for å velsigne, for å skape atmosfære fra den hellige ånd. Og Gud sier takk på møte i formiddag, på møte i ettermiddag, på møte i kveld. Vil den hellige ånd være nær for å skape sin atmosfære, for å gi oss den lengsel som han selv kan fylle. Med et kom det, en lyd. Som av et veldig fremførende vær fylte hele huset der de satt. Halleluja! Halleluja! Og så står det så fantastisk. De ble alle fylt. De ble alle fylt. Dere, det er noen mennesker som har mistet troen. Dette er vel ikke for meg. Alle andre så. Men ikke for meg, for jeg har søkt, og jeg har vært, og det har vært så mange ting som har gjort at det burde ha skjedd. Men du, mist aldri mot det. Amen. Halleluja. Profetens lille tjener, han sprang ut og inn og ut og inn og ut og inn og ut og inn. Og profeten sa, gå en gang til, altså. Og når han gikk ut for syvende gang. Amen. Og kom tilbake. Ja, jeg ser litt sånn. Men det er ikke rare greiene. Jeg ser en sky så stor som en knytteneve. Langt der ute. Amen, sa profeten. Det holder. Halleluja. Spenn for. Nå kommer regnet. Det skulle ikke så mye til for profeten som regnet med Gud, før han skjønte, nå kommer det. Amen, nå er det noe på gang. Amen, du som sitter nede i benken og kikker etter det svære, det store, det geniale, det spekulative.
slutt. Skal jeg gire denne litt grann? Vet du hva det står i min bibel? Hold dere gjerne til det lave. Ikke bli imponert av det som pranger. Det kan være så hult. Ikke bli så imponert. Legg merke til deres kall, brødre. Ikke mange vise. Ikke mange høybårne. Og så videre. Men det som var lavt i verden, det som var ringaktet, ja, det som ingenting var, det tok Gud ut og utvalgte. Halleluja! Og der satt dem på salen, 120. De kunne ikke brife med noe status. De kunne ikke rose seg av hverken titler eller det ene eller det andre. Men de hadde noe i sitt hjerte. Halleluja, som hverken keiseren eller landshøvdingene kjente til. De hadde en lengsel. Jeg må oppleve Gud. Jeg må oppleve kraften. Jeg må kjenne salvelsen. Halleluja, halleluja. Halleluja. Dere, det finnes noe som er mer verdt enn titler. Det finnes noe som er mer verdt enn store slott og hytter og hus og biler. Og hva er det? Et møte med Jesus. En fylld av den hellige ånd. Kjenne salvelsen fra den hellige ånd. Med ett kom lyden. Og det var ikke noe småtteri heller. Det var som en tornado. En ruskende vind. Et mektig vær som kom over Jerusalem og hadde kurs for et sted. De vise fra Irak, eller hvor de nå kom fra, de trodde, det er sikkert hos kongen i Jerusalem. Det er der det er. Men det var ikke dit det var. Eller der det var. Men det var ute i en stall. Halleluja. Og når den hellige ånd kom, så kom han ikke i gylne palasser. Han kom ikke blant fine sosietetsfolk. De holdt på med sitt, de. Og holder på med sitt fremdeles. Men den kom til det som ingenting var. Amen, som kanskje var glemt. Men som himlen hadde sine øyne på. Halleluja, som Gud var interessert i. Og når ånden falt, så falt den på 120. Hva skal jeg si, stakkarslige sjeler i verdens øyne. Men de hadde en lengsel. Jeg må kjenne kraften. Halleluja. Og det står at det var synbart når de så på hverandre. Hva var de så over hodene på hverandre? De så ilden. Ja, det er sant. De så ilden. Halleluja. De så ilden. Halleluja. Nå er ikke jeg svermerisk anlagt, men at Gud kan gjøre det igjen, om det han behager. Halleluja. Vi får bare løfte blikket oppover. Amen. Og så be til Herren, skje din vilje. Fyll meg med din hellige ånd. Halleluja. Fyll meg med salvelsen. Kan man bli åndsdøpt på et formiddagsmøte? Ja! Halleluja. Min far, han ble åndsdøpt, han inni et stue. Og ingen la hendene på han. Og dere som sitter i salen, dere har deres egne opplevelser. Vi behøver ikke komme på spesielle tider og steder under spesielle folk. Nei, vi kan oppleve kraften presis hvor vi er. Og i dette møtet kan vi kjenne hans kraft, kan vi kjenne hans salvelse. Det var ikke bare synbart, men det var hørbart. Amen. Det er jo noen som mener at skal jeg kjenne kraften, så må jeg ha det på min måte. Du, Gud spør ikke etter hvordan vil du ha det. Nei, takk og lov. Han kommer med kraften som han ser at du trenger det. Halleluja! Ikke som du ønsker det,
men som du behöver. Halleluja! Han vet bedre enn meg selv hva jeg behøver og hva jeg trenger. Og det står om, det står han går i forbund for meg, for deg, med usigelige sukk, fordi han vet hva hjertets attrå er. De ble alle fylt med en hellig ånd. Og hva skjedde? Da denne lyd hørtes, samlet folket seg, som hadde vært i Jerusalem for å tilbe på høytiden. De kom fra alle verdens hjørner, og de talte forskjellige tungemål, men Gud gjorde et under, et mirakel. Når den hellige ånd fylte disiplene, så talte de ikke om det som de var i besittelse av, men de talte bare om Guds store undergjerninger. De fylte hele omgivelsene med tal om Guds undergjerninger. Og det vakte oppmerksomhet. Og det ble spurt, hvor går det til at vi hører dem tale om Guds store undergjerninger vært på vårt eget morsmål? Andre spottet og sa, nei da, de er fulle av søt vin. Det var i sannhet hørbart. Det var i sannhet synbart. Amen. Det satte preg på dem, halleluja. Halleluja, halleluja. Jeg har vært med på møter hvor jeg har sett folk har blitt så drukne av den hellige ånd at de har ikke klart å stå på beina. Og når de skulle hjem, så måtte vi ha støttet dem. Halleluja. Jeg kjenner noen, deres mor ble fylt med en hellig ånd, og nå er vi langt tilbake. Vi er tilbake først i 40-årene. Så sier disse barna, som i dag er velvoksne, sier de, mamma snakket ikke norsk på 6 dager. Takk, lov. Halleluja. Straks de skulle spørre mamma om noe, det var jo litt sånn da, men spesielt. Så kom det et tunger, og det kom ut. Klart ikke. Det var så salig det som lå her inne. Det var så fylt at det hjertet da var fylt av. Det talte munnen over med. Amen. Halleluja. Å, jeg skulle ønske at du og jeg ble fylt med kraften på en slik måte. At omgivelsene så det. Omgivelsene kjente det. Samfunnet fikk merke det. For den som blir fylt med en hellig ånd, han blir fylt av Jesus. Han blir fylt av Jesus. Han blir fylt av Jesus. Halleluja. Å, prise Gud. Den hellige ånd, han har bare én oppgave. Og det er å herliggjøre Jesus. Og når Jesus kommer til syn iblant oss, da blir det salig. Da blir det vidunderlig. Halleluja. La de bare si, de er fulle av søt vin. Vi bryr oss ikke om dere. Når Gud døper oss i den hellige ånd, så går vi gladelig utenfor leiren og tar det som måtte komme. Amen. Prise Gud. Du må ikke regne med å bli forstått. Du må ikke regne med å bli æret. Den som skal gå Guds vei fylt med en hellig ånd, kanskje han må gå ensom. Kanskje han blir utstøtt. Han må betale en pris. Vannet og blodet meg vitner ble. Så kommer det. Den gang min dødsdom, jeg underskrev. Ja, da lever du ikke så mye selv. Men da lever Jesus i oss. Jesus i oss. Håp om herlighet. Halleluja, halleluja. De blir alle fylt med en hellig ånd. Men Peter stod fram sammen med de 11 og ga klar beskjed. Vi er ikke drukne. Det er bare den tredje time på dagen.
Men dette er det som profeten Joel har talt om. Halleluja. Nå har det kommet. Nå har det skjedd. Herren har utgitt sin ånd over alt kjød. Halleluja. Unge, eldre, oldinger, alle kategorier, alle som har lengsel i hjertet. Han har utgitt sin ånd over alt kjød. Det er det som dere ser og hører. Dere ser og hører. Jules profeti er blitt oppfylt. Det var epokegjørende. Menigheten ble grunnlagt i kraft. Menigheten startet i kraft. Menigheten startet. Jeg må si, dere skal få dynamis. Halleluja. Ikke dynamitt. Men dynamis, en kraft som til stadighet fornyer og fornyer og fornyer. Det tar aldri slutt. Halleluja. Prise Gud, halleluja. Så lenge du har åpent hjerte, vandrer i lyset, liksom han er i lyset, så kan du eie kraften fra den hellige ånd. Halleluja. Prise Gud. Og Peter forkynte i ånds- og i kraftsbevis. Og det er det som trengs i dag. Det er nok av dogmatikk. Det er masse lærere ute og går. Men vet du hva Jesus behøvde når han skulle undervise? Han trang salvelse. Skal vi undervise, så trenger vi salvelse. Ellers så blir det dogmatikk. Og vi trenger ikke dogmatikk. Vi trenger levende gjort ved den hellige ånd undervisning som gjør at vi får øynene opp for det du leste om, Ella. Åpenbaringsånd til kunnskap om han som brøt dødens lenker opp han og sitter i majestetens høyre hånd i det høye. Da blir det slik som det står i salmen. De ser opp til ham, og de stråler av glede. Prise Gud. Halleluja. Vi sang i en sang før. De som nedbøyde gikk, fritt for heve sitt blikk. Og så blir de mettet ved synet av Jesus. Prise Gud. Halleluja. Å, et blikk på Jesus. Et syn på Jesus forvandler alt, og det er en som er i stand til å gi oss troens klare blikk på Jesus. Så vi ser det blødende Guds lam, og det er den hellige ånd. Halleluja. Halleluja. Og når Peter talte, så talte han i kraft av den hellige ånd. Han talte i kraft av inspirasjonen fra salvelsen. Amen. Og vi trenger inspirasjon fra den hellige ånd. Vi trenger virkelig i disse tider å synge i åndens kraft. Å forkynne i åndens kraft. Og jo eldre jeg blir, jo mer innrømmer jeg. Ikke i egen styrke er jeg sterk. Det står så. Ikke i egen kraft er mannen sterk. Men Paulus han sier, bli sterke i Herren og hans veldes kraft. Da kan det hende det blir som David sa. Ved min Gud stormer jeg løs på fiendens skarne. Ved min Gud så hopper jeg over murer. Prise Gud. Halleluja. Halleluja. Hva var det Torvid Pedersen sa? Ofte så sa han det. Ingen murer var dem for høye. Nei, landet lå undertvungent foran Israels folke. Ingen murer var dem for høye. Dere, er vi fylt av den ånd som kom på pinsefestens dag, så eier vi den ånd, halleluja, som får oss til å storme løs på fiendens skarne, til å vinne mer enn seier i navnet Jesus. Og det trenger vi i dag. Det trenger vi i dag. Vi lever like før Jesus kommer.
Du får den ene tankevekker etter den andre. Og her om dagen så leste jeg siste sida på Varden. Jeg vet jo fra før, og du òg. Der står det skrevet Israel planlegger å bygge kanal. Var det fra Røde? Ja. Og så inn i Dødehavet. De planlegger. Og plutselig så kom det for meg. Jeg måtte ned i Bibelen, og så måtte jeg lese Esekiel 47. Hvor det står om dobbeltbekken. Hvor det står om at når vannet der ute kommer inn fra det store hav, ned i det lille hav, så blir vannet der nede sunt. Amen. Du ser der ute ting som du finner her nede, her inne. Halleluja. Og så skjønner du, nå kommer den snart. Halleluja. Og når Daniel var i Babylon, så hadde han bøkene med seg. Og så ransaket han bøkene. Og så står det, da la jeg Daniel merke til det som Jeremias hadde sagt, at han ville la 70 år gå, så skulle de tilbake igjen. Legg merke til hva Guds ord sier. Jeg la merke til. Åssen er det med vi som sitter i stolen i dag? Legger vi merke til? Vi bør legge merke til det som er rundt omkring oss, og forstå. Nå går det profetiske ord i oppfyllelse like foran våre øyne. Jesus kommer snart. Og jeg måtte også lese Zakarias. Hans føtter skal stå på oljeberget. Da skal oljeberget revne. Amen. Og hvis ikke jeg tar feil, så var det for mangfoldige år siden, lenge før jeg ble født, så sto det en ingeniør ved navn Hjort nede i Israel. Stemmer. Og så står de der og diskuterer dette med Dødehavet. Ja. Og så utropte de på om ikke de skal lage en kanal eller et eller annet sånt. Men så sier Albert Hjort at nei, det skal Gud ordne. Det skal Herren ordne. Når den tiden kommer, så ordner han det. Amen. Det er godt å ha en Gud som ordner opp. Halleluja. Det er godt å ha en Gud som når tiden er inne, så griper han inn. Og så skjer det som han har sagt. Det blir som han har sagt. Men inntil da så skal du og jeg ha olje på lampa og olje på karet. Halleluja. Og så blikker vi oppover, for vi vet at Jesus, han kommer snart. Når disse ting skjer, løft blikket opp. Jeg kommer snart. Halleluja. Og så er det at han preker. Og så kommer Peter i sin preken til dette avgjørende. La derfor hele Israels hus vite forvisst at denne Jesus som dere korsfestes, han har Gud gjort. Både til Herre og til Messias. Jeg skal si det. Han pakka det ikke inn i diplomati. Han pakka det ikke inn i runde ord og formuleringer. Han sto ikke der og så utover forsamlingen og tenkte som så forsiktig her. Tor Sørli, han sa en gang. Det har kommet og sneket seg inn blant oss, og det er mange år siden, en forsiktighetsånd. Det er så farlig å støte. Du, den boka her, her er det mye anstøtelig. Det er ikke mye vi kan forkynne, altså. Hvis vi skal ut med det og ut med det og ut med det, for tenk om det og tenk om det. Nei, vi skal forkynne det sånn som det er. Halleluja! I salvelsen fra Den hellige ånd. Og så kan det hende at noen blir støtt. Det kan hende at noen blir forarget. Det kan hende at noen tar hatt og frakk og går. Men så har skjedd før, og så skjer i dag. Men vi skal ikke av den grunn avkorte Guds ord. Det er en pris å betale.
Se på Jesus og hans gråt over Jerusalem. Han var forkynt, han hadde en brev. Han var bare god. Allikevel så tok de anstøtt. De gikk bort. De tok hatt og frakk og gikk. 70 av dem ved en anledning. Til og med mesteren klarte ikke det der. Men så vender han seg til de 12. Og så sier han, vil dere gå bort også? Nei, sa Peter, vi går ikke. Vi går ikke. For vi vet, og vi har kjent, at du har det evige livets ord. Amen. Halleluja! Vi får gå med han, dere, når han måler ut nye tusenalen. Vi får gå med han om vannet blir dypere. Vi får gå med han om vi kjenner, vi underskriver vår dødsdom. Så går vi med mannen med målesnoren. Vi går med Jesus. Det lønner seg. Hvorfor? Salig er den som når alt smuldrer hen. Ha Jesus og himmelen igjen. Halleluja, halleluja. Målet er klart. Jeg går til himmelen. Der er mitt hjem. Der er ei sorg eller smerte. Halleluja, halleluja. Det stakk dem i hjertet da de fikk høre hva de hadde vært med på. Og så spurte de, hva skal vi gjøre da? Hva skal vi gjøre, brødre? Hva skal vi gjøre? Da sa Peter, omvend dere. Snu om. Amen. Det var så radikalt som det kunne ha blitt. Omvend dere. Eller som det står et annet sted. La dere frelse fra det vrange som bor i dere. Det var rene ord for penger. Klar tekst. Det var melding. De kunne rygge tilbake og protestert. Men de tok ikke til gjenmelde. De var blitt ført opp på rettestedet Golgata ved den hellige ånds kraft. Og så så de seg selv skyldig. Og de hadde ikke noe å si til sitt forsvar. De var avkledd. Og de spurte, hva skal vi gjøre for noe? Vi har gjort det verste som kunne gjøres. Vi har ropt bort med mannen Jesus. Vi ba om en røver måtte komme. Og den synd de hadde gjort, forbrytelse de hadde gjort. Du, plutselig så ble det levende. De var ført tilbake til sannhetserkjennelse. Og det var ingen utvei. Det var ingenting å flykte fra eller til. De kjente de var under fordømmelse. Hva skal vi gjøre? De kom til sannhetserkjennelse. Halleluja. Og det var bare én utvei. En full og hel og radikal omvendelse måtte til. Det og det alene. Og så var det det neste. Og der har kanskje jeg svikta. Der har kanskje forkynnelsen svikta. Der har det blitt slik at det er noe vi skal komme til selv. Det er noe vi skal se selv. Men det står ikke i min bibel. Troen kommer av forkynnelsen. Amen. Og hva står skrevet her? Og enhver av dere la seg døpe. Prisje Gud. Er det sant? Er det sant? Er det sånt som man må gå stille med nå? Ja, vi har gått så stille. At det dopsmann som var så i bevegelse før, er ikke lenger i bevegelse som før. Det har ikke blitt så maktpåliggende for folk nå for tida som før. Å gå i dåpens grav med Jesus. Ånden og vannet meg vitner ble. Den gang i min dødsdom jeg underskrev. Amen. Du, når du går i dåpens grav med Jesus, så begraver du det gamle legeme. Og så er du begravet med Kristus i dåpen til døden. For at du skal nå fram til oppstandelsen fra de døde, så han som døper kan si over den som lar seg døpe, så kan han si, oppreist, halleluja, for å vandre i et nytt liv. Halleluja. Så vitner det du gjør, så vitner det om. Du har sagt farvel til det gamle,
Og så har du åpnet deg opp for det nye. Så sitter du på møte i formiddag som ikke er døpt. Meld deg til dop. Ikke utsett. Det er en herlig opplevelse. Og det står litt senere her, så står det. Og de som nå ble tok imot ordet, de ble døpt. Prisje Gud, halleluja. Og det ble på den dagen lagt til 3000 sjeler. Det skal jeg si, det var masse dop. Amen. Halleluja. Det er nødvendig at vi følger Guds ord, også på det området her. Så skal du få den hellige ånds gave. Prisje Gud. Omvend deg. La deg døpe. Så skal du få den hellige ånds gave. Må Gud velsigne oss. Må Gud hjelpe oss. Må den hellige ånd fylle oss. Må han salve oss. Må han gjøre oss villige til å gå den vei som er staket ut. Spør etter veien til det gode. Velg de gamle stiene. Nå skal vi reise oss opp og prise Herren. Herre, jeg priser deg i formiddag. Takk fordi at veien til livet, det er ordets vei. Og jeg priser deg, Jesus, fordi du skal gjøre det i formiddag. Halleluja! At du skal virke i oss med din styrke og kraft, så vi kan vende oss bort ifra det gamle, og bli frelst og bli født på ny, og kjenne kraften av din gjenfødelse. Herre, jeg priser deg. Du vet om folk her i formiddag som trenger et nytt møte med deg. Herre, jeg ber deg. La oss få kjenne det. La oss få oppleve det. Halleluja, halleluja. Og så ber jeg for dem i dag, Herre, som fremdeles sliter og ikke tør å gå den vei du gikk. Apostlene gikk og ble begravet i rikelig vann. Du skal hjelpe dem til å si ja til deg. Og bli ikledd deg, Herre. Å, jeg priser og lover deg. Takk, Jesus, for formiddagsmøte. Takk at du skal inspirere oss. I Jesu Kristi navn. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja. Maniero takoima, bondielo sicremonata, iero sceme, coccarmandua, linicori, magnano cora. Halleluja, halleluja. Om du... Ja. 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 Takk, Jesus. Amen. Halleluja. Jesus, Jesus. Halleluja. Grandia spamio tonnerina haldo benda. Jeno cobro di sima de tioma. Pan Jesu brani gandoma. Bichera, jadu raccia bodeni. Giacopani e locomonia, rinasci, mora secca, ieco romba di echella, iora li capasciando, sommota rinatuana.
är tillgivet. Jag helt släppte du. Därför vill jag synge och prisa min Gud. Han glömmer min synd när det Golgata höj. Ja, han glömmer min synd, men när rinner mig. En gång till. Min synd är tillgivet. Jag helt släpptet ut. Därför vill jag synge och prisa min Gud. Gud glömmer min synd. Där vi glömmer min syn, men när rinner mig. Och det dyre vi också synger. Och är det på möte i förmiddag som tränger förbön, så ska vi be samman. Ska vi också synge detta gamla koret när vi synger om Jesu blod? Och tänk, det var allting för mig. Och tänk, det var allting för mig. För mig brast hans älskade hjärta. Och tänk, det var allting för mig. Är inte det härligt? Och tänk, det var allting för mig. Och tänk det. För mig brast
hans elsker. Og tenk det var alt.